Da er jeg så heldig å fått med meg Line Yri fra Dysleksi Norge. Og Line, du er liksom alt mulig mannen på digitale hjelpemidler hos Dysleksi Norge. Derfor har vi ønsket deg velkommen i dag. Velkommen. Jo, tusen takk. Veldig hyggelig å komme hit. Vi har hørt om et hjelpemiddel som vi ikke visste om så mye fra før. Det enten så blir det kalt lesebrille eller lesepenn. Kan du forklare oss hva det og hvordan brukes det? Det egentlig et lite kamera som sitter festet enten på brillen din eller som en pekepenn. Og den brukes da til å skanne tekst du peker den mot og lese opp den teksten for deg. Så det en rett og slett en skanningsbrille, da, skannerpenn. Men jeg vanlig med å bruke Google Lens eller Office Lens fra Microsoft, der du kan skanne en tekst og få den lest opp. Hva forskjellen på sånne type verktøy og dette verktøyet? Det jo, for det første så det jo kun for opplesing, og så det jo en ganske avansert teknologi som ligger bak her, og den veldig god på å sette ord i sammenheng, så gir kanskje noe bedre skanningsresultat da, fordi han setter det liksom kunstig intelligens som ligger bak her, og så leser den jo opp veldig umiddelbart. Det er en veldig enkel teknologi å bruke. Du peker på den teksten du ønsker opplest, og den tar bilder av det du peker på og leser opp direkte, og klarer å gjenkjenne språk og sånne ting da. Men dette jo et verktøy som da eleven har på seg. Jeg jo selv dyslektiker, jeg husker det som var viktigst for meg når jeg var dyslektiker, det var ikke å skille meg ut fra andre. Får man elever til å ta denne teknologien i bruk i klasserommet? Ja, jeg tror det for de som så heldige å få lov til å prøve det, så har vi inntrykk av det at det veldig positivt for de elevene. Men det jo ikke sånn at det her tilgjengelig for alle og enhver, for det jo et dyrt produkt. Men de skolene som har tatt det bruk sier at de har god erfaring med det. For vi snakker om ganske mye penger her. Hvilken størrelseorden snakker vi om i innkjøp? Litt usikker, men sånn 35-40 000 det vel for en enhet per brille. Da. Det jo det store spørsmålet. Dekker hjelpemiddelsentralen en slik anskaffelse? I noen tilfeller, men ganske sjelden da, spesielt for barn og unge, og kanskje mer opp etter når man kommer til videregående og studenter, men for grunnskolen da, så vil det nok være ganske få som får det. Men vi vet det noen, men da det gjerne fordi de har tilleggsutfordringer og vil ha vansker med å bruke for eksempel da, en mobiltelefon og skanningsverktøy på den måten. Vil du si at kan man klare seg med dette verktøyet, eller må man typ ha en brille? Jeg tenker man kan fint klare seg med en mobiltelefon og skanneverktøy der, men her det viktig at man ser på den enkelte elev. Hva er denne elevens behov da? Så man kan fint klare seg med en mobil, men for noen så vil det kanskje være nødvendig å ty til noe litt mer avansert. Er det deler av studiehverdagen som den egner seg bedre til enn andre? Jeg tenker hjemmearbeid på skolen, prøver, eksamener og så videre. Den lager jo ikke noen informasjon, så sånn sett så kan den være brukt i situasjoner der du ikke har lov å lagre informasjon. Det kan jo kanskje være mer sånn at det over i arbeidsliv, for eksempel en sykepleier som skal skrive journaler og sånne ting, eller lese journaler. Men ellers så er det kanskje hvis det mye tekst, tenker jeg, fordi at den såpass umiddelbar da. Det veldig lite, du peker den leser opp, og du peker den leser opp. Den ganske sånn enkel i bruk da. Hvordan fungerer den i praktisk? Eleven titter på teksten, og så velger den ut det området med tekst og begynner å lese umiddelbart, eller må gjøre eleven trykke på noe? Litt forskjellig. Den som en brille, da sitter selve enheten på en brille, enten en ordentlig brille, en sånn dummy-brille, og så peker eleven på den teksten, altså registrerer da kamera hva du peker på, og så tar den et utsnitt der, og så begynner den å lese da på et sånt valgt punkt i forhold til hva du peker på da. Og leser opp da umiddelbart enden, og du kan bruke da et headset eller selve dingsen og leser også da, det høyttaler på den. Men hvis man skal pause, spole tilbake, har man noe sånn trykkfunksjon? Ja, det finnes, og jeg synes det kan være litt sånn vanskelig å navigere på den, i hvert fall de tidligere enhetene. Jeg vet jeg jobbet en del med det for å få det mer brukervennlig. Man har mulighet til å spole og pause og stoppe i opptaket sitt da.
Hvis jeg nå så heldig å få en elev da, som får tilgang på et slik verktøy, hva må jeg som lærer tenke på for å tilrettelegge for denne elevens bruk av dette verktøyet? Jeg tenker først og fremst er det viktig å oppmuntre til bruk, sånn at eleven husker at den har dette verktøyet og kan ta det fram. Og så må man tenke på for eksempel hvis man brukeren skal bruke på en tavle, at man ikke skriver for hånd for eksempel på tavla, for det vil ikke den brilla klare å skanne like godt som det er en trykket tekst. Da. Og det gjelder jo uansett om det er en skannerbrille eller om det er en skannerapp eleven bruker, men det er liksom viktig å huske på det at håndskrift er utilgjengelig for veldig mange med dysleksi da, som trenger verktøy for opplesing.